Ja, hej Samuel. Velkommen til dette strømmingsmøte. Vi får at høyre et møte som, og høyre og sutja møte som var sendt og gjennommann i år. Her var møte her sånne tog seg godsår, og Trønderbø, han sang der sanger for dere. For høyre et møte i etter. Og nå vågner vi at neste søndag så kunne vi være etter hjemme i husen, og at et andre tilstak spekler kunne begynne etter til nok en fyrreiking som for framveisen nå i hjulene narskast. Så vågner vi som kunne sitte og holde alt det. Vi ber om at Gud skal sikne helse løtene for dere, og settingen bare til rettes og høyre sånne tås og godsår og trønd sinja. Gjør så vel. Ja, kan det enda sommel, så var det etter i Libanon vi en strømmingsmøte. Vi valgte bare at, eller man kunne kanskje ha samlet til kveld, men vi valgte bare å begynne med hele finger og strømme ut ene fra et rett. Så vånende så neste søndag så har det mulig sjokken til at vi er etter arbeid. Men allikevel er det en finne mulighet, da vi nå har godt folk rundt om oss som kan hjelpe oss med utgjør og sånn og så. Det er fint. I kveld så får vi da høre Trønda og Sintja. Han skal Sintja tværsanger, og sånne kommer at ta seg hos årtlokk. Vi får brev i at lette hos løtene i hos senter. For jeg tekster for vi kunne være. Her ser man bare, og på hendene maten og med i snete. Takk Jesus for at vi kunne bare så lett lette akkurat landet ut under hendene Jesus. Takk for, vi kunne bare si takk for de støvene som er i løtene vi at det er ikke nek som er smittet, men bare be om for at vi kan komme her til at vi er vekk fra disse smittene. Jesus, takk for at vi kunne sikne bare hente sted og disse løter. Ikke bare be om og rykke valgsikningsgiver akkurat noe bygdere som er største her i Sørveie. Takk Jesus for at jeg kan bare be for borgerskjøret, for bygdere og for omsidningsene som starves der, Jesus. Takk for at vi skal få lov til at bare valgsikne akkurat skole, akkurat starfak og lestlom. Og badnageren tjokken Jesus, at badnageren kunne trives Jesus, be for starvakken og be for starvakken og for lestlene her, og for omdagshus og for syslene Jesus. Og takk Jesus for at vi tar valgsikna til heimene som akkurat bygd. Takk Jesus til han for at du kunne slippe valgsikna. Vi ber om alt være vi så løtene. Amen. Ja, så får jeg få at den første sangen fra Trønd, Kjøsvel Trønd. Ja, god holdtid att vi kamera kan man säga. Jag hade syns net att jag skulle ta så via kamera, men det är kanske en möjlighet som en möjlighet som man gör bruk av nu tar söttar halt och allt det där som man ska förhållas till nu tar corona. Det är så första sanger som jag förstår han är utan instrument och en känd och sanger Jesus sitt einaste. Jesus sitt einasta, heilasta, reinasta, navn som av människa vöron sagt. Fiddling av dordleiga, fiddling av kärleika, fiddling av sannleika, miskun og makt. Motstruje hitter me, aldri tu fjönar me, tekur me inn i tunn fjolgande faun. Människor glömma me, Herre tu gömmer me, tatt vi tut hjärsta och nevner mot.
mot navn. Herre, tu høyrer meg, og Herre, tu leier meg, kvoss og kvær, ta så gagna mer ma. Og lær meg at bodja meg, lær meg at lea meg, tar etter vilt, moina tuifolduna. Tu erst han einaste, heilaste, reinaste, giv mer tut reina og heila ja sin. Hjelp tu ur vanda mer, bjarga fra grande mer, för mig att ända till dörd tuna in. Och hjälp tu ur vanda mer, bjarga fra grande mer, för mig att ända till dörd tuna in. Ja, tusen takk for Trønder. Vi kommer høre Trønder sin egen sang at rett. Men så får det gjøre året vi til sånne. Ikke så vel sånne. Ja, gå an det igjen. Ja, jeg vil eisen legge løtene, lukke vi hos hender eisene, med sjølven, og det år som jeg finner bo i det. Jeg ber om at God jeg skal være vi og at hans heilige ante skal være vi i årene. Og lære oss, eller få kunne skilje til som vi høyre, og i Jesu navn. Jeg vil begynne ved en liten vittnesbord. Det er nå over 31 år siden at jeg tok imot Jesus som min herre og frelsere. Og jeg kan si at det samme som en ånder, at her har vi ångan til enkre. Tvørst og imot, så vil jeg se ferien om det. Her har vi vittnet allmänt om det avur, så jeg skal ikke fære djupt den ut. Men mitt møte ved Jesus var så kontant og ivbøysande at jeg kan ikke ivast. Jeg fikk stedfest at det er en god, og at Jesus Kristus lever. Jeg møtte ham, jeg hørte enda hans rød, og jeg opplevde flere under. Det største var til at jeg opplevde å være frelster, at gjerast et godsbad. Ikke i heimen er større enn det. Jeg bresta pregg vi om dette jeg var sagt hans, at mitt liv etter dette brøttes fullkomlig. Fra å genge en vei, før jeg genge en annan vei. Med annet så drakk jeg brenne og en æren, og levde som et heimsens bad, som man sier, og i alle måter. Men jeg tror at det var en god. Men det er ikke nok. Jeg må takke og imøte Jesus. Og det fikk jeg eisne pura greit å vite. Og siden så har vi gransket i Guds åre om dette og om enkelte annet. Og finner stedfest at det er det som Guds åre lærer eisne. Minnes jeg flere spurte meg, da jeg tog var fra alle igjen, hvordan jeg ber meg at vi har sleppet fra brennuen. Det kan skal være det mest skjønska just da. Og jeg kunne bare svære at det forsvann. God tøvda. Bær jo ho og tosta etter du. Så det var et av undrene jeg opplevde.
Og jeg kan si at jeg er omgående langst etter de atter. Og de som kjenner til slutt, de vet at det er et størst under. Og at det kan jeg takke Gode for. Det er ikke så at en gjerst fullkommen eller syndafri. Vi lever jo i hessen heime. Og vi lever framveis i hessen syndige og fallende holde. Som Paulus eisen skriver i Romerbrevene 24. Jeg neier menneske, hver skal bjerga meg fra hessen deians ligam. Just om hese årene skriver Fredrik Wisløff. Men så løye det, sama vi suffen skjer tøtjen og i fagna var jo. Det er ein vevn og neimun. Men best einans, Jesus Kristus, nøye hans og måtter. Medan er strujest vi hetta deians lika, stendur Guds nøye og i Kristus og i gild. Og citat enda. Vi må strujast vi tar avbjørnger som er og her, så langt som vi er i hessen heim. Men nu har vi Jesus vi okkom, de som har tidsi med honom. Ja, han bor enda ui okkom vi sin anta. Det sier Guds år. Og til det som gjør alla mån. Så jeg møtte Jesus, så kan jeg si at jeg har alltid dant vel å lise i Bibelen, og Bibelen er det beste alltid for meg Guds sier. Og hon er Guds reine år. Så hon har all stor antydning for okkom, og for enkvann tryggvann. Et godt kjent åretak sier, værveid Guds år, så vil Guds år værveida til. Jeg tror at hos har lydsendt om at her er være et godsbad. For at du hever tid med Jesus, så gjerst du et godsbad. Efesus 1:5 sier, vi til at han framan undan og i kærleika atla i okkon, at heva badna kår til seg sjolvun, for Jesu Kristi skuld, samsværande gautokka vilja søns. Og Johannes 1:12-13 sier, men så mange som tog imot honom, taimon gav han mått til å være godsbød. Taimon som tryggva av navn hans herre, som ikke er gittner av blåe, ei helder av holdsvilja, ei helder av mansvilja, men av gode. Og det er til størst, og det er all større lyfter. Og man verilig setter seg at hoksa i vresi år, at være et godsbad. Det er fantastisk. Det er alle måneder. Og god gjør det dette i kærlega og for Jesus skuld. Til å si vegna at Jesus og i søgn og kærlega til okkon gav sitt liv for Jesus søk. Han som hever tid med Jesus er et godsbad, og enn meira er arvinger av gode. Vi får en bostad heima av gode, evig, og vi skulle arva evigt liv. Og i hesson er Jesus sjálfur, han første fødde. Kolossbrev 1:18 sier såleis om Jesus. Og han er hødd likamsins. Det er kyrkjelisens. Han som er opphavet, hinn første fødde av hinn og deg, for at han i ødlom loten skulle være fremstor. Og her vil kyrkjelige, de tryggvande samanlukna vi at lika. Det er det eisne ærastand i brøvene. Ein så limner er mennesker, såleis er eisne de som er i kyrkjelinen imisk. Oppgavene er imiskar til hver lim. Men Jesus er hødd likamsins. Han som styrer likam. Men eisne tog einstakar vi så innan heila i anda. Tog jeg så mange som vil ha leit av anda gods, de er Guds bød. Det skriver Romerbrevet 8:14. Men Jesus er hin første fødd, for at han i ødlom loton skulle være fremster. Og det er jo tog at det er han som hever gold i prysen, hvis han døyra bare blå. Jeg atler jeg snitt hos syndrom at det her er være en nødvendig skapning. At livet sammen vi god i, at livet som er tryggvande, det er djevor erfaringer.
Det er ikke alle tryggvande som opplever til store undrene. Men ein og hver som har tidlig med Jesus opplever i ødlomføren eit under. Og det er å gjerast ein nødje skapninger. At alt blir nytt. Anna Korintbrev 5:16 sier, «Tog om onker er i kristne, er han nødje skapninger. Et gamle fære, det er våre nytt.» Og i Galaterbrev 6, 14-15, der sier Paulus, «Men til å være lengt fra mer at rosa mer av øren enn av krosset vårs Herre Jesu Krist. Til jeg for hans herre skuld er heimeren krossfester for mer, og er for heimen. Til jeg først er omskjering nækka et iverho, men eina nødjo skapninger.» Og tar han her tåsar om omskjering og iverho, så huksar han om kvært vid kunne gjera vita idra. Som til dømes vi imson Sion og imson atruarion sia læren. Ter kunne være gauar, men det er ikke det som er høvus, som det er i høvusheiden og snur seg om, men om det som God gjør. Det er bare God som i Jesus og Kristi kan gjøre oss til en nødjan andaligen skapning, som kan føve oss av nødjan, som Jesus sier. Som nevnt, så er vi til så måtene, men anden vil fødder av nødjan. Vi får en nødjan anda i brøstet. Og en kan si at han gamle anden, gamle Adam, han dør. Hette er eisen til som skriften lærer. Med annet sier Kolossebrev 3:3, «Tog at tid er og deier, og lovtikkere er fjalt vid Kristi og gode.» Her vil tåse om at han gamle anden i okken er deier. Det er en annan nødjur ande som ræver. Det er hesen nødje anden, nødje skapningen som skal arva av et liv. Tog er det gamla fære, det er det og det er bostur. Tog som skriver stendur eisen at kjøtt og blå kan ikke arva av et liv. Hette er det som Guds ord med andre lærer okkur. At hva du er frelster, så gjør du en nødjur skapninger. Og det var just det som er rundt av vittn om avur. Og vevnig jeg bygge om at God vi sånn anta djevur til å skilja hetta. At liv og hoksaner og avamal brøytas da du tid vi trygg av Jesus. Hette er og tegnene om at du verilig har tid mot Jesus. Paulus minner Korintmen om hette i sætna brevet til Terra, Anna Korint 13:5. Her han sier det som aminnande år og legger dent av hetta. Rans her ikke til kun sjolvar om du er i trunne. Røyne til kun sjolvar. Edla kjenna dit ikke atikon sjolvon at Kristus Jesus er uitikon. Hef du tidsi med til Jesus og han bor uita vi sånn heila i anta, så varst du av du. Og varst du ikke hetta, så eier du a ransaka til sjolvan. Om nu Jesus verilig bor ut der, og du verilig hever tidsi med utrån. Og han tåsar om pregv. Hever du tidsi med utrån, så er Guds andi ut der, som du kjenner, og han er pregv om det. Og det er jo han som skal vekje okkon oppater av deg til evet liv, etla ombrøyd okkon om vi liva ved Jesu atterkom. Tui er anden all neior. Anden er okkara pant. Han er okkara ekkongemerske, kan han sia, til det evige livet og til himmelen. Alt tjøgn og Jesu offer av Golgata for okkon. Utan det og trygg er ongen frelse. Så atla jeg til enda skal komme inn og et som jeg husker om kallar vantrygg i heimen. Og i det så gjør vi meir og meir at negv ivast. Og teg bia om pregv. Og sia, jeg veit ikke om god. Jeg har omgang til se nekka, og så framveis. Og ut fra tog er tæra nye støva, at det er ikke god. Jeg skal si at jeg som unger ångte huksa om hetta.
Men så kom jeg til den nye støv. At lykka så lite som at jeg kan pregva at det er en god. Lykka så lite kan det pregva det motsatte. At ånden god er. Tog undra meg til meg er så nek nu av døven kjenner seg så skrasikker i hesson. Det er ånden god. Og kanskje latelig gjøre til tryggvand. Og spørningen er hvor er det som er latterverd. Jeg for min par skuld kan vittne, og det kunne så mange andre vi med at vi har finnet uendelig en preg om Guds tilvær. Ja, daglig enda. Jeg kjenner Guds anda, eller en kjenner Guds anda i seg. En opplever at god er vi. Men kan jeg pregva dette? Jeg kan selv ikke pregva det som jeg opplever innan i meg selv. Det kan jeg bare vittne om. Og så må mottakeren avgjøre om vittne er sannferdet eller ikke. Eller om en helter av vittne er vi sånn om fotlom 5 som tidlig vil til. Paulus tog seg eisen om i brøven sånn at han var skuldsetter for å være fra seg selv. Altså tog seg om Jesus og alt det der som det bevisser. Jeg halte at vi kunne si det samme som apostlene skjødde. Vi apostlene 4:20. Vi kunne ikke annet enn tale om det som vi da ser og hørst. Og hvert høtt og teir ser. Der er det ikke sammen med Jesus i 3 år. Han var der herre, mester, og han var der lærer. Vi leser i evangelium hva det opplevde, og det var ikke småting, må jeg si. Så der hadde negv av vittne om. Men størst av det som var til det som Jesus sier, da negver at han kom atter og gledes om at her enda hadde rydgjort ytler antar. Og Jesus sier vidt men gledes ikke om det at antane er til underbrottelig. Gledes helter om det at navntikkere er oppskrivet i himmelen. Lukas 22. Altså vi skulle ikke feste oss så negv vi til even naturlige helter at vi gjør det til middeplen. Middeplen er at okkara mål, okkara endamål, hver vi skulle enda. At vittne om det vi det var se og hørst er det som tryggvandig er å sett til her og gjør. Det er aldri jeg sier, at jeg får bort ur Bibelen. At vittne om Jesus. For mange år siden var en vetting her i landet som hei løsner året Kristus er svær. Råkner vi at åren er tidsen når en sanje her en regla sier Kristus er svære opp av heimsens stor og nei. Heimeren er og nei. Og heimeren er blindur. Til lærer Guds år. Tog veit heimeren ikke en gang, og i fleste føren, at han er og nei. Han må få det å vite. Og det er okkar oppgave her å gjøre. Oppgaven til heimen som har møtt Jesus. Og for han vittnesbord tolte og Jesu lærersvenner alla løyingar og enda deia. Det var tusinder og atter tusinder av mennesker som tolte seg om søvnene. Og det tåla de enn for Jesu Kristi skuld. Det er med hos om årene i omberingen 12:11. Og det har vunnet av hånden vegna blå lamsens og vegna årvittnesbordarsøns. Og ikke var løyvet heim så karst at de øgde der. Her stender en større skære framfor tron og Guds og lamsens og i himmelen. Og hverjon hava der vunnet av. De hava jøkken sutt løy vera gjør vunnet av djevelen og hans er djevla anton. Nummer 1 vegna blå lamsens, altså blå Jesu Krist, som en så lamp var driven okkara vegna. Han tog okkara skuld av seg, og vi trygg var han er vid frelst. Og nummer 2, at de ikke setter jøsi under kjeppene, som Jesus eisne sier i fjallaprætikene. Men de hilt og vittnesbord framfor menneskene, og skamma oss ikke ved Jesus. Og nummer 3, at de hadde ikke løyve så karst
at de ikke vil du enda sette løyve vi om så vær. Vi hører om negg mennesker utom heimen vid det som nøyest å sette løyve til vegna sina trygg. Til stor forfylking av kristne i det. Kanskje større enn nekrantøy. Men omkantøy så vel takt borster av heimen som just nu. Ta i suttje negg tryggvandi om okkara leier i det. Man kan sige, hvordan lykkes det og sløv negg er så øttes det i menka. Om nu verilige trångter og forfylking kom og her, vi så bliven så dølsk og flegg at vi kanskje ikke stod i røntene. For jeg stand av røntene og jeg er en forfylking til dømes, så måste du være brennende i andan og hava ett mål for framan. Og man må halda saman. Det er just til at det første kristne gjør det, det var å halda saman. Det er tog Bibelen tåser om et lika som hever limer, og jeg har tørv av hver en øre. Sånt og viskar et lika mykje. Det er vidt. Tva er lika med som ikke er en vannføren, eller lamma. Det er færre ikke bøyene som kommer fra høttene. Tog er vi da komme sammen om som kristen. At høyre Guds år og være orvekjen og klar. Og det er jo det som Jesus sier vi også. At være klar av hver jeg er løte. Just nu er det foreninger vegna en sjuke, men under vanlige omstøren så eier de kristne møtes og være sammen reglige. Og så lær stola hver en øren og styrke seg selv. Jeg får at enda vi egn og bøn Jesus er, vi lukkast 21. Her stendur, og i tære som stund gjørdest han glævur og i heiland ande og sier, jeg lover til feir, herre himmels og gjerrer, for jeg tror er fjalt dette for vyson og vitron, og åpenbæra det for avmentingon. Jeg feir til å såleis hente til som ter lykar best. Gave vit og to som høyr dette med at teljas middelen teg som kanskje heimeren ikke heldur som eggvom, men som god teg hever åpenbæra sin sannleika fyrir. Det er det mest områdende. Eit er nei, sier Jesus ved Marst og Marie og sinne. Og til å være at høyre Guds ord og tekka vittu. Til hesen heimer hever er tvimelig og stort. God og hans ord er og evig. Lett dere minnes til det. Amen. Ja, tusen takk for sånne for jeg sikker årene. Jeg kan bare kjenne en takk under sånn at det som jeg som vi fra min løy kan si at det at jeg har tidsmål Jesus og lette han slippe mynda mot løy til hever er åttan i samfunnet om at det er noe som er gjørst at mot løy blir på den bedre. Så tusen takk for sånne. Vi får høre sånne trønder synes jeg en sang rett. Ja. Ja. Jeg kan bare ungefär sinja den sanje nu gitar komna til etter. Så det her siste år men at verden her vil rakt av COVID-19 til just at til skapt en øtta og til at folk ikke vita hva det er for framman. Man råkner vi at smittan skulle flane ut og siste hest ganske, men nu er så vaksinan kommet, og så til det som vi krøs okken til at det er det som kommer til rent av seg smittene. Ta heimer ble skapt, og Adam og Eva var i Edens hava, ta kommer en nekst større sjuka inn i den heimen enn hva det enda smittan som vi nu har drivs vi hett og ære, nemlig at synden kom inn i heimen.
synden hon gjør seg skillna i middelen god og mennesker. Så her måtte God komme via en atlan om hvordan han skulle komme i kontakt med menneskene. Og lukka som nu alle heimbredla det her køen innenfor vusende og laknaverna hava strust og strevas for å komme fram til en vaksine, så setter han eisen et versk for å komme med en vaksine. Og det var nemlig at Jøkken sin egna son, at han døg av krossen, og vi at vi tekka det til okken og trykva og tekka møter, så er vi eisen vaksinere i møter at vi kunne komme i samband med god datter. I min arbeid så att köra sugarbill så det är en av de första som skulle ha vaccinerna och när det är åren så fick jag så skulle jag krossa av om vill du vara vaccinerad eller Ivastå eller sitta nej och det var så upp till och själv här var tror jag möjliga och alla var så sett jag krossen. Og så er det eisen vi åkken mennesken. Vi ser her store sjukene som er synd. Vi var eisen nødt til at jeg tekst av støvene. Sitter vi at vi velger Jesus, eller nei, vi velger han fra. Så til som løy til bare akkurat vi og bøn som vi som er sammen her i kveld til tikkun her ute at jeg sitter kross i Jafelt. Det er aldrig? Ja. Og sanken til stor til trofast. Stor til trofaste, og god mun feir, ta ei brøydande skudje tja ter. Kærleikin båtleisur ómold tuin nøye. Tu hin samme som avur tu vær. Staurer tuin trofeste, staurer tuin trofeste, nuch kvønnein morgon nøyen fra ter. Alt ui njöte fra ter ta komme. Staurer tuin trofeste, Herre mød meg. Sommare veturen, vare og heste, solen og mannen og stjøtnor nær vi. Naturanna i sinne prekvar hit samma. God tu ui trofeste, vi var alli. Staurer tun trofeste, staurer tun trofeste, nuch kvønnein morgon nøyen fra ter. Alt ui njöte fra ter ta komme. Staurer tuin trofeste, Herre mød meg. Ödel synden i golden frelson glede. Fremor og hjärsta ein lovsång til tøyn. Styrke og vøn fire nu tøy og framtøy. Nøye og signingar flåta til møy. Staurer
tun trofeste, staurer tun trofeste. Nuch kvönnan morgon, nagen fra tær. Allt ui njöte fra tær, ta komen. Staurer tun trofeste, Herre mot meg. Ja, tusen takk for sønder, for vackra sang og for årene. De får det enda, vi får be sammen til endans. Jesus, takk for at vi kunne være sammen til løtene. Takk for at vi kunne være sammen med bådskapen om at to er han som det beste for å til såmål. Og takk Jesus for at vi kunne omstøver, hva så kunne vi alltid vende dagen til inn og be om at du ikke minner akkurat løy å være. Takk Jesus for at det ikke noe som vi skulle oppfylle, Jesus. Det bare at be om at du skal komme, Jesus. Trykk til og så be at om man kommer inn og gjør liv. Takk Jesus for at du har gjort det så enkelt, Jesus, og du har ikke gjort det så snart at du ikke har fyllt jokken og gjør den tog som vi tar oss det med det og hälsar gjør, Jesus. Takk til hjelp oss daglig, Jesus. Takk for at du gjør oss fri. Og takk for at stor til trofest. At her vi kunne bare si at det ut. Jesus, takk for at du akkurat så gjør du ikke vi skulle etnast og gjør den tog som vi tar oss det. Prøv det her feir. Jesus, takk for at vi kunne bare bya og i kvaldagsene for Marna Barbara og for Erik og Brandur som i USA og bibelskolen Ivre og lære andre folk om det. Takk for at du vil deg og tjata om Jesus og være at Jesus styrst deg. Og for reisende kveld kunne bya for Salbjørn og for Barbara som i Røsni og i Reykjavik. At du vil deg og tjata om Jesus og at jeg kunne kjenne til nær Jesus og du vil være eller vite om det som de tar vast Jesus. Takk for at jeg fyrir feir. Feir var, du som himmelen. Heilat vi navn tøtt, kommer ut tøtt. Vær vilje tøyn som i himle, så jeg gjør. Og gjev okne det akkurat daglige brei, og fyrir okken synder okkara. Så som vi deisne fyrir av taimon, mot okken synda. Lei okken ikke frestingar, men frels okken fra til hitla. Det tøtt rujtje, valgt i heiren, og matlar hever. Amen. Ja, tusen takk for i kveld, Somol. Takk til Trønda og Sonna. Og til Brønner Tausen for tekniska hjelp. Takk for i kveld, Somol.